Hej og velkommen til den undervisningen, som jeg skal have for dig i dag. Og i dag så har jeg et spørgsmål. Så har jeg et veldig vigtigt spørgsmål. Og dette spørgsmål er ikke bare for mig, og for at forklare for mig, hvad jeg tror på. Det handler ikke bare om det. Men jeg tror faktisk, det er vigtigt for alle kristne at stille dette spørgsmål her. Og fordi nogle gange så vet vi kanskje ikke helt, hvorfor er jeg egentlig kristen? Og jeg tror det er vigtigt i disse dager, som vi lever i også, at hvorfor er jeg virkelig kristen? Er jeg kristen på grund af mine forældres tro? Er jeg kristen på grund af tradition? Eller hvad er jeg kristen, fordi jeg er redd for at gå fortabt, for eksempel? Så det er veldig vigtigt at stille sig nogle spørgsmål rundt det. Hvorfor er jeg en kristen? Nå ønsker jeg ikke at få mennesker væk fra kristendommen på nogen måde. Men jeg ønsker faktisk det modsatte. Jeg ønsker, at du skal virkelig finde ud af det. Hvorfor? Hvorfor tror jeg på Jesus? Hvorfor er vi kristne egentlig? Du ved, at det at være kristen i dag, det er på en måte ikke så populært længere, har jeg set i Norge. Jeg bor i utlandet, og akkurat mens jeg tar opp dette her nå, så er jeg en tur i Norge. Og jeg kan merke det på mange måter, at det er ikke så veldig populært å være kristen. Hvis du sier at du er kristen, så får du en del reaktioner. Og man prøver på en måte å unngå litt å si det, at man er en kristen. Og man er litt sånn, og hvorfor det egentlig? En av grunnene er kanskje den måten som vi har fremstilt kristendommen på mange måter. Og selvfølgelig så kommer noen med det på en måte svar om at ja, det er en anstøt, ikke sant? Kristendommen er en anstøt for de som ikke tror og så videre. Det er på en måte, vi møter formell forfølgelse. Men jeg tror ikke det er bare det. At det har vært slik i Norge som, at det er slik i Norge som det er. Jeg tror faktisk vi kristne har kanskje litt skyld i det som skjer også. Og kanskje vi trenger å se litt på oss selv også når det kommer til det. Og derfor er det viktig å tenke litt over det. Hvorfor er jeg en kristen? Hva er det jeg tror på egentlig? Hva er det jeg formidler, og hva er det jeg ønsker å formidle til andre mennesker? Du vet at jeg er misjonær, og det er veldig viktig for meg å vite dette her. Hva jeg formidler til andre mennesker er utrolig viktig. Og for hva jeg formidler, det jeg tror er hva jeg formidler. Så det jeg tror er veldig vesentlig. For at jeg skal være en god misjonær, eller for å være en effektiv misjonær, så må jeg vite hva jeg tror. Så må jeg vite hva jeg tror på. Så må jeg i hvert fall vite hvorfor jeg er en kristen. Og nå skal jeg ikke gi deg fordømmelse eller noe sånt nå. Jeg vet at det er en del som kanskje, det er en lett ting i Norge å bli fordømt. Dette er ingen fordømmende undervisning jeg har for deg i dag. Men jeg tror det vil være en frigjørende undervisning. Og kanskje hvis du ikke helt vet hvorfor du er en kristen, så vil du få et svar på det her i dag. Og jeg skal si litt om meg selv og hvorfor jeg er en kristen. Og jeg kommer til å nevne et par ting som er grunnen til at jeg, eller det er ikke årsaken til at jeg er en kristen, er ikke på grunn av de tingene. Jeg skal komme litt inn på det etter hvert i denne undervisningen. Og før jeg starter, så bare, la meg bare si at du kan få med deg mine undervisninger på podcast. Jeg har dem på podcast. Hvis du går til sidene mine på bibelundervisning.com, så finner du dem der. Du kan gå til Apple sin podcast. Du kan finne meg på Spotify. Og du kan også finne meg på Google Podcast, så det er mange muligheter. Du kan også finne meg på YouTube. Jeg legger ut YouTube-videoer også av disse videoene som jeg har her, og disse podcastene. De legger også ut på YouTube, så det er også mulig å finne meg der. Men all informasjon du trenger, og tekst og sånt til undervisning, det finner du på bibelundervisning.com. Jeg har litt tekst til denne undervisningen i dag, så hvis du ønsker å få med deg det, så gå til bibelundervisning.com. bibelundervisning.com. Og til å begynne med, så bare ønsker jeg å gi deg noen grunner, eller noen punkter, der jeg snakker om dette med jeg er ikke en kristen fordi. Jeg er ikke en kristen fordi disse tingene her. Det er ikke grunnen til at jeg er en kristen, er ikke disse tingene her. Men for noen, så er det kanskje grunnen til at de er kristne. Men de tingene som jeg sier her, så noe av det var jeg, når jeg var frem til 18 år for eksempel, så var noen av grunnene dette her. Og for eksempel disse to første punktene jeg har her, det var at jeg var redd for å gå fortapt. Redd for å gå til helvete. Redd for å gå fortapt, rett og slett. Det var grunnen til at jeg var kristen.
Jeg hadde hørt om fortapelse og så videre, og det var ikke et fint sted å være. Så jeg var egentlig kristen fordi jeg var redd for å gå dit. Og, eller jeg hørte veldig mye når jeg vokste opp, så hørte jeg veldig mye om dette med Jesu gjenkomst, og det hører for så vidt en del i dag også, med dette med Jesu gjenkomst. Og jeg husker en serie som heter, ikke en serie, men en film, som heter Left Behind, eller ja, Left Behind var litt senere, men Som en tyv om natten heter den, husker jeg. Som en tyv om natten het den, han gikk på 70-tallet, 70-80-tallet. Og det var en film som skremte mange. As a thief in the night, eller som en tyv om natten. Og jeg husker jeg så det, jeg tror jeg så det faktisk i menigheten vår også, og det husker jeg det skremte vann av meg å se den filmen. Jeg hadde mareritt om natta etter å ha sett den filmen, fordi jeg var redd for å bli latt tilbake. Og ikke komme med når Jesus kom tilbake. Og jeg var redd for at jeg ikke skulle komme med hvis Jesus kom tilbake. Jeg husker at etter å ha sett den filmen, så det var en kveld som jeg ikke hørte moren og faren min i stua. Jeg la meg litt tidlig, ikke sant? Jeg la meg klokka 9, og de la seg litt senere. Og så hørte jeg dem ikke, ja, jeg hørte dem ikke i stua. Så jeg måtte liksom gå ned og sjekke, er de der liksom, er kanskje, og det var liksom den tanken som kom til meg, var at du, Jesus har kommet tilbake, og du er latt tilbake, left behind. Og jeg var livredd for det. Kanskje jeg har gjort en synd som jeg har gjort at jeg ikke kom med når Jesus kommer tilbake. Kanskje jeg ikke trodde nok, så at jeg ikke kom med når Jesus kommer tilbake. Kanskje jeg har gjort mange gale ting, så at jeg ikke ble med. Og jeg visste at jeg ikke var perfekt. Jeg visste at jeg hadde kanskje gjort noen ting, eller sagt noen ting som jeg ikke burde, og så videre, på den tiden også. Og jeg var redd for det. Jeg var redd for å ikke komme med når Jesus kom tilbake. Så jeg var egentlig litt kristen på grunn av den frykten. Den frykten både for å komme til helvete, og den frykten for å ikke komme med når Jesus kom tilbake. Det var liksom forklart hvor ille det ville bli når Jesus kom tilbake, og du var left behind. Du var latt tilbake. Så før jeg var 18 år, så var egentlig, det var egentlig denne hovedgrunnene til at jeg var en kristen, var rett og slett frykt. Frykt for å komme til helvete, frykt for at jeg ikke kommer med når Jesus kom tilbake. Og en annen ting var for så vidt også at jeg var en kristen fordi familien min var kristen. Det var noe som jeg på en måte, jeg gikk i menigheten, og jeg var vokst opp i menigheten. Jeg gikk i kore, jeg gikk på junior, jeg gikk på søndagsskole. Hver søndag dro vi på møte, og hver onsdag nesten også, så var vi i menigheten. Og mandager var det korøvelse, og så videre. Så jeg var liksom, jeg var oppvokst i menigheten på en måte. Jeg var oppvokst med det. Men jeg var faktisk 18 år før jeg forsto egentlig helt hva det gikk. Selv når jeg var 18 år så forsto jeg det kanskje ikke helt, men jeg forsto faktisk ikke helt hva det gikk ut på å være kristen. Jeg oppvokste i kristen miljø, og jeg var kristen fordi jeg var redd for å gå fortapt. Men det var liksom det var liksom det, på en måte. Så jeg måtte stille meg dette spørsmålet, hvorfor er jeg egentlig kristen? Og jeg begynte å stille det spørsmålet litt når jeg var rundt 18 egentlig også. Jeg husker at jeg til og med døpte meg når jeg var rundt 17. Og jeg visste ikke helt hvorfor jeg døpte meg. Jeg trodde at det var en ting jeg trodde, ikke sant, som en tenåring så sliter du med en del urene tanker og så videre. Og det var sånn synd som jeg sleit litt med. Og jeg tenkte at hvis jeg døpte meg, da ville jeg kanskje bli kvitt den synden på en måte. Det er liksom, det vil på en måte rense meg fra min synd på en måte. Og jeg vil ha seier over synd i livet mitt. Det var liksom litt det jeg tenkte når jeg skulle døpe meg. Og jeg visste faktisk ikke helt hva dåpen egentlig gikk ut på, selv da jeg var 17 år. Og det er noe å tenke på egentlig. Derfor var dette spørsmålet viktig for meg. Og noen kan tenke at jeg er kristen fordi jo, min familie var kristen. Jeg er kristen, så jeg liksom vokst opp, som sagt, som jeg gjorde. Vokst opp i en kristen familie, så jeg er kristen på grunn av det. Det er liksom på grunn av det er min tradisjon på en måte. Det jeg vokst opp med det. Jeg vokste opp i en menighet, eller jeg vokste opp i en kirke. Når det er som tenker slik at jeg er kristen på grunn av det, det er liksom
traditionen min på en måte. Det er tradition det å gå i menigheten eller i kirka og så videre. Det er en tradition som er viktig å holde på. Noen som tenker det også. Og, men også noen som tenker at ja, det hjelper meg når jeg er på en måte deprimert. Og du vet at et trist faktum er at det finnes mange, kanskje mer depresjon blant kristne enn ikke-kristne. Og det er mange som, og likevel så er det mange som tenker at jeg er en kristen fordi det er på en måte, det hjelper meg når jeg er deprimert på en måte, hvis jeg kan si ut skriftsteder og så videre, at Herren er min hyrde og jeg, og så videre, jeg frykter ikke for jeg er med deg, og så videre, vi siterer slike skriftsteder, og vi tenker at det vil være med på å gjøre at jeg blir mindre deprimert, eller mindre angst, og så videre. Men en del opplever det motsatte når de blir kristne. De opplever mer angst. Kanskje til og med depresjon. Og en rot i det, og jeg skal ikke gå inn på det her nå, men en rot i det er ofte fordømmelse. Før man var kristen, så hadde man kanskje ikke så mye fordømmelse for ting man gjorde. Men når man blir en kristen, så er på en måte, så blir man lettere fordømt. Men det som er viktig å se, det er faktisk at Jesus kom ikke for å gi oss fordømmelse. Han kom oss nettopp for å sette oss frihet ifra fordømmelse. Det er ingen fordømmelse for dem som er Jesus Kristus. Og det er på en måte budskapet, men allikevel så har vi snudd på det. Og mange kristne opplever det, at de har fått mer fordømmelse når de blir en kristen. Mer forvirret, mer fordømmelse, mer skyld og skam og så videre. De føler mye mer på det etter de ble en kristen enn før de ble en kristen. Eller mange kristne som har vært kristne hele livet også, som føler en sterk skam og skyld og fordømmelse. Og jeg har vokst opp med det også, med mye skam og skyld egentlig. Eller spesielt fordømmelse. Følte jeg aldri strakk opp. Følte jeg at det aldri var bra nok. Ikke det var det at jeg gjorde de veldig store syndene. Men jeg følte jeg aldri strakk opp. Jeg følte jeg aldri var frimodig nok. At jeg aldri klarte å på en måte oppfylle de åndelige kravene til meg, som om å be mer, lese mer, og så videre. Og så det hjalp meg ikke i forbindelse med depresjon, og angst egentlig, og frykt. Og fordømmelse. Så når jeg tenker over det hjalp meg ikke noe i forbindelse med fordømmelse, eller til og med depresjon. Og det kan selvfølgelig gjøre det, det vil gjøre det, det vil hjelpe deg i depresjon, hvis du ser sannheten om kjærligheten. Og det har hjulpet meg gjennom depresjon. Jesus har hjulpet meg gjennom depresjoner, gjennom fordømmelse, og gjennom depresjoner så har Gud virkelig vært der og hjulpet meg, det har jeg sterke vitnesbyrd om. Så jeg sier ikke det at det ikke er slik at ikke Gud kan hjelpe deg på noen måte når du er deprimert. Men det jeg sier er at det er mange mer deprimerte kristne mange ganger enn det man finner ikke-kristne, blant ikke-kristne. Og det er det som er et tankekors noen ganger. Og mange tenker at jo, jeg er en kristen fordi det er på en måte en litt sånn trygg støtte å støtte seg på en måte. Når jeg har problemer og går gjennom en vanskelig tid, så er det som, vi har noen skriftsteder, og vi har noen som kan hjelpe oss når vi har det litt tøft, og så videre. Og jo, det er sant det at vi har noen som kan hjelpe oss, og det har hjulpet meg veldig mye, men og det å vite at Jesus er der, og vite at Gud er der for deg, og så videre, og at han ønsker å hjelpe deg, det har selvfølgelig hatt en stor betydning i livet mitt. Og det er ikke til å komme utenom det, men spørsmålet er det grunn til at jeg er en kristen? Er på en måte den støtten og støtten og den hjelpen som jeg har med å ha denne troen, er det hovedgrunnen til at jeg er en kristen? Hvorfor er jeg en kristen? Og kanskje, hvorfor er du en kristen? Er det på grunn av tradisjoner? Er det på grunn av at det er på en måte en støtte når du har det vanskelig? Er det fordi du er redd for å gå fortapt? Hva er egentlig grunnen til at du er en kristen? Og hva er grunnen til at jeg er det? Tenk på det. Jeg skal gi deg svaret her nå, men til og med ta en pause hvis du ser dette på YouTube eller på podcast også.
Ta gjerne pause og tenk gjennom det. Hvorfor jeg egentlig en kristen? Hvorfor jeg egentlig en kristen? Tenk gjennom det. Men hovedgrunnen, eller jeg skal gi deg skriftet her nå, det skriftet som du, skriftsted som du sikkert har hørt mange ganger. Du har sikkert hørt det sitert. Det ikke sånn, det ikke Johannes 3,16, men det for så vidt et forholdsvis kjent skriftsted allikevel. En del, spesielt hvis du har gått bibelskoler og sånne ting, så har du sikkert hørt det. Og du har sikkert hørt det før. Jeg husker jeg gikk på en bibelskole, og vi lærte dette skriftstedet uten at huske. Men så det en del som vet det. Men det likevel ikke den mest siterte skriftstedet. Men det faktisk det aller viktigste. Jeg vil si at etter Johannes 3,16, så dette her, Johannes 17,3, et skriftsted. Som du virkelig bør huske på. Hvis du får det spørsmålet, hvorfor jeg en kristen, eller hvis du begynner å tenke på det, hvorfor jeg en kristen? Husk Johannes 17,3. Johannes 17,3 gir deg et svar, veldig konkret svar på det. Og det som jeg skal lese her nå, noen leser det, og de tenker ikke så mye over det allikevel. Så jeg skal gå litt, det er spesielt ett ord jeg skal ha tak i her. Så la oss lese det. Jeg skal lese det, jeg leser det to ganger, så du skal få det med deg. Så jeg skal lese det her nå. Og der står det at, og dette er det evige livet. At de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og Jesus Kristus, ham som du har utsendt. La meg lese det en gang til. Der står det at, og dette er det evige liv. Eller evige livet. At de kjenner deg. At de kjenner deg. Den eneste sanne Gud, og Jesus Kristus, han som du har utsendt. Så når vi leser dette skriftstedet, er det veldig lett å tenke at, ja, jo, jeg vet jo det at det handler om et evig liv. Det å være kristen handler om å få et evig liv. Og at Jesus, han er sannheten, veien og livet. Og det står for så vidt, det er inni her. Og det er sant at Jesus, han er veien, sannheten og livet. Men hvorfor er jeg en kristen? Hvordan gir det svaret på hvorfor jeg er en kristen? Hva er det som er nøkkelordet her? Jeg er jo sånn bibellærer her, så jeg stiller noen spørsmål. Så får det til å tenke. Hva er det som er fokuset her? Hva er det som er nøkkelordet i Johannes her? Johannes 17,3. Vet ikke om du har tenkt over det? For det er en del som på en måte hopper litt over det. Og jeg leste dette, jeg husker, som sagt, jeg lærte det med dette skriftstedet utenat på, når jeg gikk på bibelskole. Da jeg var vel rundt en 26 år den gangen. Og jeg lærte dette skriftstedet, men på en måte så betydde det ikke så mye for meg den gangen. Og jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg tror litt av det at jeg gjorde, Jesus han er det evige livet, og det handler om å tro på ham, og han er på en måte veien, sannheten og liv, og så videre. Så jo, det er jo liksom nå det samme som 3,16 på en måte. Men hva er det som er nøkkelordet her? La meg lese det første setningen her. Og dette er det livet, dette er det evige livet, at de kjenner deg. Det hele handler om. Hva er det hele handler om? Det handler om å kjenne. Nøkkelordet er kjenne. Bli kjent med kjenne. Kjenne ham. Gud og Jesus, hans sønns Jesus Kristus. Det handler om å kjenne. Det er det som er det hele i livet. Og jeg er kristen fordi jeg ønsker et forhold til Gud. Et forhold til Jesus. Og dette inneholder når jeg har det forholdet med Gud, så er det på en måte resten av pakka er der. Hvis jeg har et forhold, et nært forhold med Gud, og jeg kjenner ham, og jeg kjenner Gud, kjenner hvem Jesus er, blir kjent med ham, så har jeg det i livet. Automatisk. Det er der, fordi jeg kjenner ham.
så har jeg det evige livet. Det er en del av pakka. Men det handler ikke om å prøve å få et evig liv. Det handler ikke om å kampe. Det står, om, står faktisk om, ikke om tro her, egentlig. Selv om tro er viktig. Men tro kommer av å kjenne han. Troen kommer av at vi kjenner han. Troen kommer av de ord som vi hører. Troen kommer av å bli kjent med Gud, og hvem Gud er, og hvem Jesus er. Da får vi tro. Og tro, ikke, troen er ikke noe som vi skal prestere heller. Jeg husker jeg pratet med en i dag, eller i denne uka her også, om dette med tro. Og noen ganger så har vi gjort tro til en slags prestasjon. Det er noe som vi må prestere. Det er noe som vi må gjøre. Det handler om hvor stor tro du har, på en måte. I karismatiske sammenheng så handler det om, har det handlet mye om det. Hvor stor har du, hvor stor tro har du, på en måte. Hvor mange har du vekket opp fra de døde, på en måte, eller hvor mange har du frelst, eller hvor mange har du helbredet, på en måte. Ja, og vi må måle vår tro. Men vår tro kommer av å kjenne ham. Jo mer du kjenner ham, når du ser Jesus, gå tilbake til tidligere undervisninger også, som jeg har hatt de siste ukene, så ser du at det hele handler om et forhold. Hele tiden handler om et forhold. Forhold med Jesus. Også når det kommer til helbredelse, når det kommer til frihet, når det kommer til frelse, så handler det hele tiden om et forhold. Og du ser at Jesus, han oppreiste Lazarus fordi han hadde et, kan du si, fordi han elsket ham. Og Gud elsker alle mennesker, han gjør det. Han ønsker et forhold til deg. Han har elsket deg, og han ønsker et forhold til deg. Og derfor Jesus ønsker å helbrede og sette mennesker i frihet også. Fordi han ønsker å bli kjent med dem. Fordi han ønsker å bli kjent med deg. Og når du blir kjent med ham, så vil du ha det evige livet. Det henger sammen. Ser du det? Ser du det? Utenfor dette skriftstedet som jeg har her også. Så jeg er en kristen fordi jeg ønsker et forhold med Gud. Jeg ønsker å bli enda bedre kjent med ham også. Han som er kjærligheten. Jeg ønsker å finne ut mer om hva som er kjærlighet. For det er der kjærligheten ligger. Hvis du virkelig skal finne ut hva virkelig kjærlighet er, du finner den ikke i denne verden. Du finner den ikke i kjæresten din, du finner den ikke i kona di, eller barna dine, egentlig. Selv om du kan se noe av den der. Men du finner den først og fremst hos Gud. Og bli kjent med ham. Og bli kjent med Gud. Og da tenker jeg altså, ja, hvordan blir jeg kjent med Gud? Må jeg som bruke 5 timer hver dag på å lese Bibelen, og nå må jeg begynne å be mye mer, og vi er veldig fokusert på det plutselig. Vi kan fort bli veldig fokusert på det. Og selvfølgelig så er bønn og det å lese Bibelen, bli kjent med Gud gjennom Bibelen, en viktig ting. Men hvis du begynner å forstå noe av Guds kjærlighet til deg, så vil ikke de tingene være et stort problem heller. Du vil ønske å studere mer om Gud. Du ønsker å bli bedre kjent med ham. Hvis du først ser at han har elsket deg først, så ønsker du ikke. Og så tenker du ikke slik at jeg gidder ikke å lese Bibelen, liksom, jeg gidder ikke å bli kjent med ham. Liksom. Hvis du virkelig får en åpenbaring, eller får et lys over dette her, at det er faktisk en person i dette universet som faktisk elsker meg, og som har en plan for meg, som har en lys fremtid for meg, som ønsker meg det beste, en som vil hjelpe meg under alle omstendigheter. Og ja, det er en trygghet til det å bli kjent med Gud. Jo mer du er kjent med Gud, jo tryggere kan du være også. Hvis du sliter med angst, hvis du sliter med frykt, det å bli kjent med Gud, det vil hjelpe deg. Hvis du ser det rette, i det rette perspektivet. Men i Norge så har vi ofte blitt oppvokst og opplært litt sånn på en religiøs måte. Og jeg har ikke tid til å gå inn på det, men vi er opplært litt med fordømmelse. Ofte er det slik at vi leser Bibelen på grunn av fordømmelse. Vi ber på grunn av fordømmelse. Vi går ut og evangeliserer eller misjonerer på grunn av fordømmelse. Det er ofte grunnen til at vi gjør det.
Og hvis du gjør det, så vil du ikke oppleve den glæde i det å lese Bibelen eller det å be. Hvis fordømmelsen ligger der. Men hvis det ligger et ønske der. Og for meg så er det slik at liksom, noen dager nå som jeg har vært hjemme i Norge, så har det vært travelt, og det er mange ting som har skjedd og så videre. Og når du er litt sånn, litt alene opp, litt sliten, så er det lett å bare sette seg ned og se på TV i stedet for. I stedet for å ta tid med Gud. Men i går så følte jeg dette her, at jeg trenger å ta meg tid med Gud, fordi jeg lengter etter det, fordi jeg føler at det er et forhold der som jeg savner. Det er litt sånn som, ikke sant, når jeg er borte fra familien min nå i en måned. Og jeg savner familien min. Og det er at fordi jeg savner familien min, så ringer jeg dem nesten hver dag. Jeg snakker med dem hver dag. Og hvorfor gjør jeg det? Hvorfor tar jeg den telefonen? Er det fordi jeg føler meg fordømt? At jeg tar den telefonen igjen? Eller er det noen messenger på, bruker vi messenger mer, men er jeg det fordi jeg føler meg fordømt? Det er ikke fordi jeg føler meg fordømt, det er fordi jeg er glad i dem. Og jeg savner dem. Jeg savner fellesskapet. Jeg savner fellesskapet med mine barn. Jeg savner fellesskapet med min kone. Og det kan jeg få gjennom med å snakke med dem. Ha fellesskap med dem. Selv over nettet, så kan jeg ha fellesskap med dem. Og det er det samme med Gud. Noen ganger så hender det at jeg er, ikke sant, ikke har tid til å ta meg tid med Gud. At jeg ikke leser i Bibelen, eller at jeg ikke leser, tar meg tid til å be og så videre. Men jeg merker at i de tidene så er det ofte at jeg blir dratt tilbake igjen til fellesskapet. Da ønsker jeg å ta meg tid med Gud igjen. Jeg skal bli bedre kjent med Gud igjen. Og du vet at det å bli kjent med noen, det tar en livstid egentlig. Samme med barna, kona mine, barna mine og kona mi, ikke konene mine, men barna mine og kona mi. Det er slik med dem også. At jeg blir bedre og bedre kjent med dem også. Det er ikke sånn at jeg, når jeg gifta, så kjente jeg alt, så visste jeg alt om min kone. Da var jeg kjent med henne. Men det er et forhold som utvikler seg, og det er det samme med Gud også. Og jeg har dette forholdet med Gud. Dette er det forholdet jeg har med Gud. Jeg ønsker å utvikle et forhold. Jeg ønsker å bli bedre kjent med ham. Så i går for eksempel så satte jeg meg ned og jeg leste en bok om en person som opplevde mye helbredelse og sånt i sin tjeneste. Og jeg satte meg ned og så tenkte igjennom. Og jeg tenkte igjennom det jeg skal si her i dag også. Jeg gikk ut en tur og det er ofte en god hjelp også når jeg går ut, så prater jeg ofte med Gud. Og jeg får også ideer. Og jeg snakker, jeg husker skriftsteder, og jeg på en måte forbereder taler og så videre. Gjør jeg ofte når jeg går ute, går med en tur. I Thailand så er det ofte at jeg tar meg en tur på motorsykkelen. Her i Norge så er det mange fine steder å gå. Men jeg tar meg tid. Og jeg tar meg tid til å studere, og jeg merker at når jeg gjør det, så får jeg glede, det gir meg fred. Når jeg pleier det forholdet, det er ikke det at Gud liksom, hvor har du vært henne liksom, fy deg, nå har du ikke snakket med meg på to dager, så hvor har du vært henne? Det er liksom kanskje av og til det vi har hørt på møter, ikke sant, at nå Gud, han, ikke sant, har du ikke tatt deg tid med Gud på en uke? Hvordan våger du? Hvordan kan du gjøre noe slik? Husk hva Gud har gjort for deg. Du må huske å gjøre noe tilbake for ham. Gud tenker ikke slik. Han er glad for at du vil ta deg tid med ham. Og når du tar deg tid med ham, så vil også glede komme til deg. Fred og glede være med deg. Fred og gleden vil være der når du har samfunn med ham. Når du lytter til hans ord og så videre. Ja, på YouTube også så ligger det ute noen sånne inspirasjonstaler, som satte sammen sånne inspirasjonstaler på rundt, den er fra, ja, noen er på 10 minutter, og noen er på kvarter og så videre. Da var det til jeg bare sette på dem, for liksom få inspirasjon, få Guds ord inn, og lytte til det. Og jeg merker bare med en gang at det hjelper meg. Gi meg fred, når jeg er bekymret, når jeg tenker på ting,
Og i denne verden så har vi masse, vi kan bekymre oss for. Jeg her i Norge akkurat nå, og jeg har en del ting som jeg må ordne, som bekymrer meg litt. Men jeg har også en familie tilbake i Thailand. Jeg har en tjeneste der ute, som også kan bekymre meg. Men jeg valgte dette her og bare snakke med Gud. Jeg har sagt det til Gud også. Gud, jeg bare legger det i dine hender. Jeg vet at det er ditt. Jeg kan ikke gjøre så mye mer enn det jeg kan gjøre. Og resten får på en måte bare legge i dine hender. Det er ting som selvfølgelig, jeg kan ikke være helt inaktiv i alt. Men jeg legger i hvert fall alt det jeg gjør, det legger jeg i dine hender, Gud. Jeg ønsker å stole på deg. Og det er en trygghet. Og det er derfor jeg er en kristen. Fordi det er en trygghet, det her. Det har et fellesskap med Gud. Felles med han som har skapt meg. Fellesskap med min sanne far i himmelen som elsker meg. Det er derfor jeg er en kristen. Og fordi jeg har det forholdet med Gud, så ønsker jeg å formidle dette forholdet også til andre mennesker. Jeg ønsker at andre mennesker skal få tak i det. Jeg ønsker at de skal bli kjent med Gud. Det er derfor jeg driver misjon, og derfor jeg driver med det som jeg gjør ute i Nord-Thailand. Fordi jeg ønsker at andre mennesker skal bli kjent med Gud, hvem han er. Og når de kjenner han, så har de det evige livet. Så har de det evige livet. Så la meg lese det skriftstedet helt til slutt, før jeg slutter av her igjen. Husk på dette skriftstedet. Hvis du er usikker på hvorfor du er en kristen, husk på Johannes 17,3. Dette er det evige livet. Dette er det evige livet. At de kjenner deg. At de kjenner ham. At de kjenner deg. Den eneste sanne Gud og Jesus Kristus. Han som du har utsendt. For å kjenne ham. Den eneste sanne Gud og Jesus Kristus som han du har utsendt. Kjenne Gud, kjenne Jesus, hvem han er. Bli kjent med ham. Det er hva det hele handler om. Det er hva kristendivet handler om. Bli kjent med hvem han er. Det er hva det handler om. Så hvis noen spør deg, hvorfor er du en kristen? Jo, fordi jeg ønsker å ha fellesskap med han som elsker meg. Jeg ønsker å ha fellesskap med han som er min far, min sanne far i himmelen. Jeg har et forhold med en som er der alltid, som er for meg og som elsker meg. Så jeg håper dette har vært en inspirasjon for deg, en hjelp for deg. Og husk også at du kan støtte det arbeidet som jeg står i, både her på nettet og det jeg gjør ute i Nord-Thailand. Støtte min familie og støtte oss som familie. Så bruk gjerne et Vipps-nummer som du finner på skjermen her, eller hvis du hører lytte på, så er det Vipps 990-354. Vipps 990-354. Eller du kan også benytte deg av et kontonummer som jeg har. Hvis du ser på video, så kan du se den på skjermen her. Eller du kan også gå til bibelundervisning.com. Og også hvis du skal finne ut mer om den tjenesten jeg står i, både på nettet og på og ute på ja, det jeg gjør ute i Nord-Thailand, så følg deg gjerne fri til å se vår nyhetsbrev. Gå til bibelundervisning.com og finn nyhetsbrev og les gjerne våre nyhetsbrev der. Så følg deg fri til å gjøre det. Gud velsigne deg, og kom tilbake og lytt til videre undervisning som jeg har på bibelundervisning.com og på Facebook og på YouTube. Kom tilbake og lytt til undervisningen min. Gud velsigne deg.